I Langfjorden nede der nede, så er ute etter det der øyene, ikke sant, og så inn. Men inn der da. Nå er vi på vei til Alta fra Lakselv. Det er jo ikke lange turen. Her har vi jo vært veldig mye. Her er det en sinnssykt flott reise ut Altafjorden mot Sørøya, forbi Seiland, som det burde se på det programmet når vi var der. Ikke minst Store Kufjorden. Du tenker å gå over den ryggen der, du, da? Det er nok... Ja, de ligger der. Sånn, tenker jeg. Og her inne i Kåfjord går det også en sånn dal opp, men den er litt mer risky, og da kan det... Kan det være at det går an å gå på midten der? Ja. Ja, da flyr vi forbi vakre Alta igjen da. Ligger her på venstre side, og her har vi vært både å lage kveldsprogram, og vi har vært i Canyon, og vi har vært nedover langs elva, på Komsatoppen, og Aldefjell der vi har spilt piano. Så det ser enda bra ut, og det gode været på vei mot Alta og Finnmark. Det neste veka blir det nydelig.
Det Torbjørn, og så det en ny. Da var vi over i Langfjorden da. Her var vi en gang før. Ja, da var vi over ved Tappeluft. Og da fikk vi beskjed om at vi fløy på feil siden av fjorden. Så denne gangen skal vi fly på riktig siden av fjorden. Og det den som nærmest oss her. Og her på denne siden av fjorden langs vegen så bor den 28 år gamle moren til Eva Merete Engvik. Og hun stod vinket når vi kjørte sist, men da lå vi på andre siden. Så vi sender en varm hilsen nå og håper vi kan gjøre det godt igjen med å vise frem den nordsiden av Langfjorden. Nordøst, sier han.
Øst, sier Hallandfjord. Dette her, sørsiden. Ok. Da dette sørsiden. Ja. Da var jeg innom alle fire innretningene der da. Men vi endte opp med at det var sørsiden, og sender da en helsing fra Eva Merete Engvik til mor, som bor her nede. Nei. Ja, ja, men da har vi denne riktige siden av fjorden da. Jeg vil jo si at de vil nok sikkert kanskje være uenige av de som bor på den andre siden av fjorden. Men den slags skal vi ikke legge oss opp. Han er sikringen, så han brukte 3 timer til bordet han. På en laksel. Nå om jeg skal bruke 2,5 herfra. Fordi at det et helt fylke mellom oss og Bodø. Vi faktisk i Finnmark, og vi skal til Nordland. Et helt fylke på 2,5 time, det blir fort. Men hva skal vi melde? Ja, det er mer nede i Nordland der vi vil komme, at det ikke er godt og trist.